Én azért, ha nem én, Yeah.
Ez a fázdás legyen.
Strand skal ikke være der. Magnus vet ikke om det kommer. Ja, det er flisset og restrymmen oppå den siste måten å innlegge den.
gençler. Her şey önüne koyduğumuz için Allah'a rahmet ve karar bastığınız gençler. İyi gelin.
Thank you.